Velkommen til en helt ny video med et helt nytt objektiv. Altså, det dere ser på nå er mitt nye objektiv som er bivinkel. Jeg får porno i øya mine bare av å se på det akkurat nå. Og se meg i viewfinderen og se hvor fett det er. Jeg blir helt sånn... I dagens video så tenkte jeg å ha en Q&A. Nå kjører jeg fullt dagslys. Fordi jeg tenker at, why not? It's good weather outside and we're just feeling ourselves and I'm staying home like everyone should. Sitter i koseantrekket mitt, og før folk kommer til å spørre, sånn ser du. Det er fra Nelly. Og jeg elsker det. Så, hvis noen kommer til å spørre hvor objektivet mitt er fra, så står det alltid linka i infoboksen, hvilket objektiv jeg har, hvilket kamera jeg har, alt sånt. Og hvis ikke det står, så er det bare min skyld, og jeg må skjerpe meg. Så jeg har spurt deg på Instagram, og jeg tenkte bare å kjøre på med en helt normal OG Q&A. Jo flere videoer i de her tidene, jo bedre. Fordi jeg vil ikke at dere skal sitte hjemme og kjede dere, så derfor skulle jeg bare punge ut med så jævlig. Det er mange videoer som overhovedet mulig. Første spørsmål er om jeg noen gang har tenkt til å få meg et kjæledyr. Du kan tro at jeg som er så katteelsker ikke har tenkt på det, liksom. Selvfølgelig har jeg tenkt på det, men jeg er også allergisk mot katt. Så da må jeg ha en allergivennlig katt, sånn som Ragdoll. Jeg har vært så heldig å få passe en Ragdoll en uke. Jeg legger merke til at jeg er alt for mye borte, alt for lite hjemme, til å kunne ha et kjæledyr selv. Så, altså jeg ble jo lei meg bare den katta, altså når jeg passet den katten, så skulle jeg på stranda i 2 timer. Og jeg begynte jo nesten å grine, vet du, bare jeg skulle dra herfra. Jeg var jo sikker på at den katta kom til å ta livet sitt mens jeg var ute. Jeg greier ikke, jeg bryr meg alt for mye, og jeg er for lite hjemme. Utom nå da, nå er jeg hjemme hele tiden, men om det er noen i Tønsberg som har en katt, en katt som er allergivennlig, som de trenger å avlaste litt, så kan jeg gjerne passe den nå som det er karantene-time. Din beste go-to-sjekkereplikk. Hadde du vært en burger på McDonald's, så hadde du hett McDiley. Nei, vet du hva? Jeg bruker ikke sjekkereplikk. Jeg synes det er ekstremt kleint. Starter man på liksom Tinder med en eller annen sjekkereplikk, så blir jeg sånn... Nei. Da må det være jævlig bra i så fall, og det er det sjeldent. Er du svensk? Nei, jo ikke svensk, men jeg kan snakke lite svenska, så jeg forsøker. Om jeg kunne være svenska, det hadde vært helt fuckings underbart. Jeg gillar svensk, jeg tittar på svenska youtubers, jag lyssnar på svenska podcasts, jag ser svenska tv-program, alltså jag älskar Sverige och jag har en kompis från Sverige, Viktor, shout out to Damien. Ah, tjena, vad händer? Jag älskar svenska och nej, hvis jag ska ha en pojkvän så vill jag att min pojkvän ska vara svenska i framtiden. Jag vill ha en svensk pojkvän mer än allt här i världen. Nej, det hade varit helt perfekt och underbart. Vet du vad, jag är inte svensk och jag vet inte vem jag prövar lura engang, fordi nå er den svenske min ekstremt rusten, for jeg har ikke snakket svensk, jeg har ikke øvd meg på svensk, jeg har ikke skrevet så mye svensk på kjempelenge. Men jeg har en kompis som jeg møtte i Bali. Greia med det er det at når vi skriver på Snapchat for eksempel, så skriver jeg alltid mitt på svensk, sånn at jeg lærer. For det første enklere for ham, for jeg forstår jo alt det han sier og skriver, og så vil jeg bare øve meg på å bli bedre i svensk. Så det er egentlig, det er typgrunden. Jeg skulle verkligen ønsker at jeg var svensk. Det er jo ikke et vær, så det blir lite tråkigt. Jeg er lite stel. Skal forsøke å tale svensk eller snakke svensk, men altså, hvem faen bryr seg? Jeg forsøker. Når hadde du kjæreste sist? Den siste og egentlig eneste kjæresten jeg har hatt i hele mitt liv, som jeg regner på som en kjæreste, fordi at, altså, jeg gidder ikke å telle som en 40-årsforhold på 2 uker som en kjæreste. Unnskyld meg, men når faen ble det en kjæreste? Den eneste kjæresten jeg har hatt, var jeg sammen med i 2 år. Fra jeg var 16 til 18. Det er 3 år siden. Det ble 3 år siden i februar. Så jeg har vært single i 3 år teknisk sett, selv om på en måte jeg har hatt en gutt jeg på en måte har vært med, men vi var aldri kjærester, men vi var sammen. For sånn 1 år siden ble vel det slutt. Så nei,
Nei, jeg har ikke hatt kjæreste på 3 år, selv om det var et annet forhold inni der som dødet meg totalt. Hvor ofte har du sex i uka, og har du det med en fast person? Altså, om du tror at jeg har sex flere ganger i uka, så tar du riktig feil. Jeg har ikke sex hver uke, jeg har ikke sex hver måned engang, jeg har ingen å ha sex med, jeg har ingen partner, jeg har ingen kjæreste. Det sier jo litt, altså nei, jeg ligger når det skjer, ja. Tror du på Gud? Jeg ser på meg selv som kristen. Troa mi og religionen min er kristendommen. Jeg vil ikke se på meg selv som en veldig sånn, veldig, veldig, veldig troende kristen, men jeg er på en måte det man kaller en tradisjonskristen da. Selv om jeg, fordi opprinnelig, jeg snakker ikke om nå, men opprinnelig, så er Norge et kristent land. Jeg vet, og jeg er 100% for at nå har det blitt et flerkulturelt land, men for langt tilbake så var det bare kristne folk. Eller det var bare kristent da. Og jeg synes det er veldig viktig å ta vare på det, for det første, og for det andre synes jeg det er veldig betryggende å ha en tro, og på en måte en man kan benytte hvis man skal be. At jeg da tror at det finnes en Gud der ute da, hvor jeg kan sitte og be til, for eksempel, tenke på at det er derfor det skjedde, at alt skjer for en grunn, det er sikkert sånn det skal være. Altså bare, når ting er vanskelig, ha en ting å betrygge seg på. Men jeg kan ikke Bibelen utenat, jeg kan ikke hele bibelhistorien, jeg vet ikke alt som har skjedd, men jeg velger fortsatt å tro på kristendommen, og at det er min religion. Driver du på med noen nå? Absolutt ikke. Jeg snapper ikke med en skit på Snap. De eneste jeg snapper med på Snap er venner. Nei, jeg har ikke en gutte jeg snakker med. Gidder nesten ikke å være på Tinder. Altså, jeg bare nyter livet alene. Og jeg har egentlig bare slått meg til ro med det det siste året. At jeg nyter det å være alene. Og jeg tror, jeg kan ikke se for meg selv i et forhold. Jeg kan ikke se for meg selv ha en kjæreste. Jeg kan ikke se for meg selv i den leiligheten her med en annen person som liksom skal være min halvdel. Jeg kan ikke se for meg det. At jeg må bry meg om en person hele tiden. Være bekymret, være redd, være glad, være forelsket, være så forelsket at det gjør vondt. Jeg har ikke lyst på det akkurat nå. Hvis det er meningen at jeg skal få meg en kjæreste de neste, eller i løpet av det året her, så får jeg vel sikkert det da. Men har jeg lyst til det akkurat nå? Absolutt ikke. Jeg har vært så ekstremt såret fra mitt siste forhold. Ikke kjæresteforhold, men vi var ikke kjæreste, men et forhold. Og etter det så har jeg bare, altså jeg har hatt det har jeg snakket om før, men jeg har hatt en sånn intens kjærlighetssorg i over et år, og har vært så mye møkk og shit rundt det greiene der. Så etter det så har jeg bare blitt helt sånn lost. Jeg har ikke lyst til å snakke med nye gutter. Jeg har ikke lyst til å gi på en måte noen en sjans, som man kan si det. Jeg har ikke lyst til å gi noen en sjans til å bli kjent engang, fordi at jeg blir så skeptisk bare det er en gutt. Jeg har nesten ikke lyst til å svare folk på Tinder. Altså, det kan hende det skjer hvis jeg kjeder meg, men det går aldri noe lengre. Jeg trekker meg bare unna med en gang jeg merker at kanskje noen liksom mener det sånn. Jeg greier ikke. Jeg har ikke lyst. Og jeg har alltid vært så optimistisk på det at, vet du hva? Jeg har alltid liksom bare gått videre hvis jeg har blitt såret, så har det vært sånn, ja, ja. Men den gangen her, så var det noe helt annet, for jeg har aldri vært så forelsket i et menneske før. Jeg har aldri hatt så mye følelser, aldri vært så utrygg, så sinnssykt lei meg. Jeg har aldri kunnet stole så lite på en person i hele mitt liv, så det har bare egentlig, for å være ærlig, så har det ødelagt meg, og sånn er det, har det bare blitt. Det er mye min egen feil, for at jeg valgte å falle så hardt, holdt jeg på å si, men jeg har lært av det ettertid, og nå er det bare sånn bearbeiding, tror jeg. Hvor jeg bare er veldig, har bare veldig avsmak av generelt gutter og forhold. At jeg bare ikke vil. Jeg greier ikke å åpne meg opp med det. Jeg har ikke lyst. Jeg vil ikke noe annet enn å bare være meg. Så det er vel kanskje på en måte positivt. Selv om jeg er en forholdsperson. Jeg er veldig sånn tillitsfull og trofast. Og det er sikkert at jeg ikke ligger rundt heller nå som jeg synger. Det var et veldig langt spørsmål. Hva er den kleineste Tinder-daten du har vært på? Har ikke vært på en jævla Tinder-date i hele mitt liv. Så det kan jeg ikke svare på. Kan du melde deg på Paradise? Kan du skyte meg i rassen baklengs inn i fuglekassa? Jeg kommer aldri til å melde meg på Paradise, i hvert fall ikke, altså, her som jeg sitter nå, og mener det, så mener jeg at jeg aldri kommer til å melde meg på. På grunn av at jeg har ikke noe grunn til det. Jeg kan jo dra på ferie med vennene mine, liksom, hvis jeg har lyst til det. Lever ikke jeg akkurat for den måten der å være på TV, for å si det sånn. Har du og Randulle vært sammen? Dette er siste fuckings gang jeg kommer til å svare på det her. Folk går fortsatt ikke videre etter over et år. Etter at vi la den her dø. Sander og jeg har aldri vært sammen. Vi har aldri hatt et romantisk forhold. Vi har kun hengt sammen og blitt kjent. Og det har gjort at vi har blitt veldig gode venner nå. Sander har en kjæreste. Hvordan var det å være med på campsite igjen? Ok.
Å være med på Camp 71 var en helt ekstrem opplevelse. En opplevelse jeg setter ekstremt pris på. Alt det harde slitet vi gjorde og sånt, det ga resultat fra. Det resulterte egentlig bare i at jeg fikk oppleve sykt mange kule ting og se sykt mye fett og bare pushe meg selv og grensene mine egentlig. Om dere lurer på hvordan det går, så er det bare å følge med på Dplay. Og jeg kommer også til å legge ut Reacting To-videoer som jeg allerede har lagt ut. Dette har jeg gledet meg sykt til at dere skal få se. Jeg har jo ikke fått så veldig mye TV-tid enda. Har du lyst på kjæreste og savner du noen å ha noen der? Nei, jeg har egentlig ikke lyst på noen kjæreste nå. Jeg savner ikke å ha noen der. Jeg trives veldig godt i eget selskap akkurat nå. Jeg har det generelt bare veldig bra med meg selv. Det er veldig lenge siden jeg har kunnet hatt det så bra med meg selv som jeg har det nå. Jeg føler jeg endelig har bare kommet meg på beina igjen etter 1,5 år med et helvete og en dårlig tid i livet mitt. Så jeg er veldig glad for å bare ha funnet meg selv igjen og bare blitt forelsket i meg selv. Jobber du med noen spennende ting som vil bli annonsert etter hvert? Trust me. Bare sett på dere setebeltet og gjør dere klare, for at det her har jeg holdt inne i snart et år og jobbet med det her og holdt på med det her, og jeg gleder meg ekstremt, ekstremt, ekstremt mye til å vise dere det og annonsere det og bare slippe nyheten når den tiden er inne, men vi må nok vente et par måneder til. Men jeg gleder meg ekstremt, og det her er alt det her har vært i skjul. Jo færre som vet om det, jo bedre blir overraskelse. Er det noen reality-program du kunne tenke deg å være med på? Absolutt, jeg kunne gjerne tenke meg både å være med på 71 grader Nord, nå som jeg har fått en liten smak på det. Gjerne Farmen kjendis, det har jeg ønsket siden jeg var bittelite. Så det er jo kanskje den største drømmen. Og Skal vi danse hadde også vært ekstremt skummelt, men det hadde jo vært ekstremt gøy. Det er liksom de tre jeg har hatt lyst til å være med på, eller Kompani Lauritsen som har kommet nå, det høres jo dritgøy ut det også. Så det er liksom de tingene som jeg gjerne hadde hatt lyst til og hadde takket ja til med en gang hvis jeg ble spurt. Dette er et spørsmål som kommer hver dag nesten, og det er: hvor høy er du? Og jeg er 1,64, og jeg vet at folk ikke tror på meg engang, men nå skal jeg forklare det. Beina mine er ganske lange, og overkroppen min er ganske kort, som gjør at det ser ut, altså det gir en illusjon om at jeg er mye lengre enn det jeg er, men jeg er ikke høyere enn 1,64. Vet ikke om jeg får vist det her, jeg. Altså, det ser jo bare ut som at jeg er kjempelang. Kanskje jeg skal skru på litt lys? Hva synes du om 2020 hittil? Nei, altså jeg lurer på hva er det egentlig å si på det? Hva synes du om 2020 hittil? Det har vært bushfires i Australia. Det har vært 3. verdenskrig nesten. Det har vært korona. Nei, hva synes du? Men ellers enn det så har jeg ikke så veldig mye å si egentlig. Det har ikke skjedd noe strålende enda. Så jeg venter fortsatt på det. Har du nipple piercing? Yes, I do. Den er her. Til noen som har lurt på det, så tok jeg nipple piercingen min i Magaluf i 2018. I fylla. Men jeg angrer ikke et sekund. Jeg er kjempefornøyd. Og jeg er jævlig glad for at jeg gjorde det, for jeg tror ikke jeg hadde turt å gjøre det nå, liksom. Fikk du lappen på første oppkjøring? Og ja, det gjorde jeg. Jeg tok teorieksamen 2 ganger da, fordi jeg strøk første gang. Det hadde 1 feil for mye. Altså, hvor jævlig kjipt er ikke det? God sjåfør? Ja, ikke spør en gang. Har du vært usikker på kroppen din? Om eller? Jeg tror så å si alle har vært usikker på kroppen sin, og fortsatt er. Jeg er fortsatt usikker på kroppen min. Jeg har fortsatt dårlige dager hvor jeg hater alt ved meg selv og alt ved kroppen min og sånt, men det hjelper liksom ikke å sitte og gjemme seg heller. Kropp er kropp, alle har en kropp. Jeg tror bare det er viktig å tenke på at det er flott at folk er forskjellige, på grunn av hvis alle hadde vært like, så hadde det vært jævlig kjedelig. Har du i nærmeste fremtid lyst til å produsere noe selv? Klær, sminke for eksempel? Elsker stilen din? Dere får vente og se da hva som kommer i fremtiden. Synes du det er kjedelig å være hjemme nå for tiden? Jeg synes egentlig ikke det er så kjedelig. Jeg nyter det litt grann, fordi, altså, som mange av dere vet, så er jo jeg introvert, og introvert personer sliter jo egentlig ikke så veldig mye med å være alene. Det er jo på en måte porno for meg det. Så det at jeg er alene mye, det går egentlig helt fint. Det er bare litt synd angående at jeg ikke får liksom vært i møte med folk face to face. Som sånne ting er litt kjipt. Jeg gjør det til det beste jeg kan. Gjør de tingene jeg kan for å på en måte få utløpet mitt, om det gjelder trening eller hva. Jeg går mye tur, jeg trener hjemme. Jeg er produktiv med å redigere videoer. Besøker mamma og pappa innimellom. Ja, jeg ser på serier. Jeg lager TikTok. Altså, det er veldig mye jeg kan gjøre da. Jeg synes egentlig ikke det er så kjedelig. Jeg synes flere burde tenke sånn og se det positive med det, i stedet for å klage og ikke følge regler. Når hadde du sex sist? Nei, siden du spør, så kan jeg være ærlig og si at det var i januar. Så single-livet går bra. Hva jobber du med? Fordi du sa du hadde hjemmekontor til vanlig. Nei, jeg jobber med det her da.
Det er jo ikke akkurat en jobb som har et annet kontor, vil jeg si. Alt jeg gjør går jo hjemmefra, eller fra PC-en min, eller fra uavhengig av hvor jeg er. Jeg driver mitt eget firma. Amalie Olsen heter det firma. Amalie Olsen Jesje heter det faktisk. Driver min egen YouTube-kanal. Andre sosiale medier har jeg også. Instagram, TikTok, Snapchat. Så det er egentlig jobben min, å være influencer. Selv om jeg hater det ordet, å være en YouTuber med andre plattformer. Hva er din naturlige hårfarge? Det er blond, bare ikke sånn platina-lyst blond som jeg har nå da, men det er blond. Bare litt mer mørkere blond. Og det er egentlig de spørsmålene jeg har valgt å svare på, hvis ikke jeg finner en 2-3 spørsmål til. Hvilken BH-størrelse bruker du? Altså, jeg bruker ikke BH. Hvis jeg bruker BH, så bruker jeg en bralette. Synes du det ser som at jeg bruker en ganske svær størrelse, eller? Hvem fikk du best kontakt med etter Camp 71? Altså, nå skal du sies at jeg visste jo hvem alle de andre deltakerne var. Halvparten av den gjengen er jo med i Splay, så det er jo ikke altså, sånn at jeg ikke kjente noen av de fra før. Men jeg fikk jo absolutt bedre kontakt med Magnus. Han kjente jeg jo ikke så godt før vi kom dit. Så Magnus fikk jeg absolutt mye bedre kontakt med, og vi er veldig, veldig, veldig best friends. Og det var de spørsmålene jeg valgte å svare på i den videoen her. Dere må gjerne kommentere hva dere synes om kvaliteten på linsa. Jeg er veldig gira for å vite, for hvis dere synes det er ræv, så har jeg skitet på meg da. Og hvis dere likte videoen, så gjerne gi den en thumbs up, og så må dere huske å abonnere på kanalen hvis dere liker innholdet mitt. Det er bare å trykke på den røde abonner-knappen, og det er helt gratis. For jeg ser at så mange av kommentarene mine kommer fra folk som ikke abonnerer, men har en bruker. Og da skjønner jeg ikke, hvis du kommenterer og liker videoene, hvorfor ikke bare abonnere? Det støtter meg som YouTuber, og det gjør at du får varsel og kan liksom se når jeg har lagt ut ny video. Tusen takk for at du så på denne videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra! Missing someone.